Ja, Paro Fembue. Det jeg håper jeg har ikke, jeg vet ikke om hva han har. Litt etterkjene, vet du da. Gjør sånn her. Og så får vi hitvånd. 2, 3, 4. Oi, lol. Åh, vi er like seriøse. Ok, så han. Kom igjen. Der, og vent da. Der. Hallo, så kan du helse jo i dag. Vi skal gjøre på her Pixel Focus, og vi spiller på et map som jeg ikke vet noe annet på. Det kommer sikkert å komme på skjermen veldig snart. I hvert fall så er det tirsdag, folkens. Det er snart helg, i hvert fall for meg da. Og det er, som sagt, 2 dager til bursdagen min. Det gleder jeg meg veldig til. Jeg håper for en bra bursdag, for jeg satser på det for det, i hvert fall. Satser på at jeg klarer å gjøre dagen bra. Det gjør jeg sikkert, i hvert fall. Jeg satser i hvert fall på det. Ja, folkens, i dag er det tirsdag. Det er, som sagt, det er 3 dager til spillet, faktisk, også. Spillet som starter nå veldig snart. Det jeg har på, i hvert fall. Jeg er veldig hype for det, kjenner. Jeg håper det blir bra. Jeg satser på at det blir bra, i hvert fall. Jeg tror det blir bra. Det regner med at det blir bra, altså. Vent da, jeg tror ikke han. Vent da. Lol, ok, sweet. Han drepte faktisk, nice. Han drepte med snøballer. Så utrolig nice da. Ok, da fikk jeg fått han ut. Da kan vi bygge oss videre til neste base. Prøv å ta han også, kanskje. Vent da, hvis i hvert fall mappet heter O-Tine eller O-Twin, et eller annet sånt. Vent da, vi er redde der for å hoppe ut. Ok, vi gjør den her. Neste person, vent da, bygge oss til midten, tenker jeg. Jeg tror det er sikkert nå å bygge oss til midten, kanskje. Ok, vi bygger den her. Litt sånn skrått, skjevt, treikt inn til midten her. Vi spammer musenappen. Prøv å få til å komme til midten før. Oi, før alle andre. Oi, shit, ok, der datt vi ned, ok. Vi hopper opp her, tenker jeg, vet du, vi gjør sånn her. Ok, det er healing, det trenger jeg. Snowball trenger også, blokker trenger også. Viktig å ha. Her er en kiste faktisk, den fikk vi. En enchant og diamond hjelm, det trenger jeg faktisk, det trenger jeg. Ok, vi gjør sånn her, sånn. En bedre hjelm, en bedre pickaxe, jeg kan ikke oppsi takke nei til. Her da, får jeg her, jeg fikk jeg bedre spo, nei, spo faktisk ikke. Protection 4, ok, vi fikk ganske greit med stuff egentlig. Jeg håper jeg får en kiste her også, det gjorde jeg ikke, jo, der fikk jeg faktisk, ok. Her fikk jeg også en bue, folkens, en bue med power 5. Det er ikke stille, vent da, vi gjør sånn her. Ha det, se nå. Ok, vent da, sånn, forhåpentligvis så tar vi den her. Jeg er ikke veldig lei meg, det gjorde vi, ok, sweet, folkens, tok han også. Nydelig, vi gjør sånn her, ok. Og fire resistance, ja, det kan vi trenge. Vi kan trenge den, det er ikke sikkert vi trenger den akkurat, men vi kan trenge den, ok, vi hopper opp her nå. Forhåpentligvis så får vi noen sånne regen-greier snart, så ikke vi mister alt av livet vi har. Det er en person igjen utenom meg. Han vet jeg ikke helt hvor det er, så jeg bygger han opp til midten, tenker jeg. Forhåpentligvis så finner vi han opp toppen her, kanskje. Ok, la oss hoppe opp egentlig, og basically se hva vi får i finneren. Han er ikke her nå, han er der. Ok, der er han, der er han, der er han. Vent da, kom igjen. Vent da. Ok, det er intenst, det er litt intenst, for han har blitt bra med meg. Jeg har Paro Fembue. Det jeg håper jeg har ikke, vet ikke om hva han har. Litt etterkjene, vent da, gjør sånn her. Og så får vi hitvånd. 2, 3, 4. Oi, lol. Åh, vi er like seriøse. Ok, så han, kom igjen. Der, og vent da, der. Vi første til å punche han ut, og vi vant faktisk 3 kills. Første gamen ble bra, så tar vi et nytt game med en gang, faktisk. Så ses vi i neste game, bam. Ok, folkens, runde nummer 2, vi vant første runde. La oss håpe vi vinner runde nummer 2 også, folkens. Det er, som sagt, runde nummer 2, jeg sa akkurat da. Men ok, i hvert fall, vi kjører på. Jeg ser ingen kiste her, kanskje kiste inn her, det var det faktisk. Ok, vi tar kisten her, ok, ok, sånn, ok, sweet. Nice, så tar vi inn i her, her er den 2 kister altså. Ok, vi tar den i hvert fall. Og så tar vi den der. Ok, vi gikk greit med stuff, vi fikk ikke beste stuff, vi fikk i hvert fall greit med stuff. Vi fikk et, ok, vi fikk faktisk, åh, herregud. Vi fikk faktisk ikke så bra stuff egentlig, men ja, samme for det var egentlig. Ok, så i hvert fall, vi fikk en challenge faktisk av en kompis med ham, så ville jeg skal si noe positivt med han. Da sier jeg det egentlig, basically, sånn som mainstream, sier jeg, Olav, du er superkul, så vær så god, da fikk jeg sagt noe. Ja, i hvert fall, så det var det. Ikke bytte om det som ser på oppsi, det er bare en sånn intern greie, i hvert fall, ja. Det er en ting jeg vil si, folkens, og det er det at, jeg vet ikke om jeg sa det, jeg tror ikke jeg sa det første videoen, i hvert fall, så var Skywars, nei, supporten på første videoen. Eller andre forvinner var egentlig veldig bra, så jeg vil bare si tusen takk for det, så gjerne fortsett med det også, og gi oppsi, om du liker Skywars, så legger jeg en like på det, for da ser jeg om dere vil se mer. Men, oi, vent, her er ned, ok, vi prøver å gå ned, ok, vi går ned her, ok, sweet. I hvert fall, så, det er det egentlig å si, egentlig. Jeg vet ikke, jeg hadde ikke noen topic å snakke om i dag, så jeg satte egentlig bare på vinnerrunden her, forhåpentligvis. Det er 5 stykker igjen, vi har egentlig ganske skitt i sverd. Det som er greia, så jeg vil egentlig ikke oppsi, prøve å gjøre noe. Vent da, han her, han kan jeg ta, vent da, og sånn, ok, han har downsvart meg, vent da, sånn. 13, vent da, oi, 15, oi, shit. Og lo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 l, vi gjør sånn, og så pisser vi pøl. Nei, mat, der ja, ok, sweet. Ok, det var ganske deilig, rett, det funket fint, det funket veldig fint, tenker jeg. Spiser masse grapples nå, prøver å få tatt ut de folket her. Vent da, vi gjør sånn. Så tar vi, ok, vi gjør sånn her, vi tar ut han her, sånn her, vent da, sånn. Ok, tar vi han her av denne måten her. Vi gjør sånn her, vent da, sånn, da var han ute også. Vent da, oi, kom igjen, der da, ok, sweet. Spiser vi mat, ok, jeg er litt redd her, for vi har ikke fått noe bra stuff egentlig, annet enn det vi har her. Og jeg tror ikke det ligger stuffene her heller. Vi har ikke noen diamonds her, det er litt dumt, for da har vi ikke noe mer protein. Oi, ok, vent da, ytten er 6,25. Det er ok, det er 6 alt sammen, ok, vi gjør sånn her, vi hopper inn i midten. Forhåpentligvis så får vi de folka her, vent da, vi gjør sånn her.
tar vi han under også, muligens. Er det, det er siste folket, det er siste folket. Kom igjen da, kom igjen, det fikk jo han. Siste personen er nede her. Han er understekt, han er, vet du, han er sekka, men det er ikke jeg. Ok, vi gjør sånn her, vi må hoppe ned her egentlig. Få tak i greiene her, ellers så dør vi nå, oppsi. Ok, sånn her, kom igjen. Og bam, folkens, vi er the champions. Vi er som er champions. Vant til game, vi var understekt, vi hadde greit med støft. Vi hadde ganske bra med enderpøls og mat og... Ja, for det var det jeg vil si egentlig i denne her. Det er en ganske kort video, en ganske grei lengde på en skarsvideo, folkens. Ganske deilig video. Så folkens, jeg håper du har hatt en fin tirsdag. Så langt håper du får en fin tirsdag videre og får en fin uke videre, folkens. Vi ses igjen på torsdag med en ny video, folkens. Og da blir det sånn liten. Jeg skal kjøre poeng på en vanlig game med Bedos, tenker jeg. Som en ganske chill bursdagsfeiring. Så ja, folkens, jeg håper du likte videoen. Husk å legge en tommel hvis du ser mer Skywars. Husk å legge en abonner-greie hvis du har lyst til ny på kanalen. Og kommenter når du lurer på det, folkens. Så ses vi i neste video. Beklager å fort snakke med deg, for jeg er litt hypet, og jeg snakker litt fort til vanlig, så ja, samme det. Altså, folkens, vi ses neste gang. Takk for at du så på videoen her. Ha det bra.